Korus Øst og Divisjon psykisk helsevern, Sykehuset Innlandet, har gjennomført et kompetanse- og utviklingsprogram i familiestøtte- og pårørendearbeid. Målgruppa har vært de som arbeider innen rus og psykisk helse, i kommuner og i spesialisthelsetjeneste. Vi har hatt et bredt faglig fokus, og her viser vi et par eksempler på gode tilbud som kan styrke pårørende og møte deres behov. Jeg som representant for Sjølhjelp Norge kan bidra inn i arbeidet med sjølhjelp som helsepedagogisk verktøy, som er et grunnlag i alt den gjør i møte med mennesker. Sjølorganiserte sjølhjelpsgrupper som mulighet. Hvordan fungerer det, og hvordan kan de sette deg i gang? Og ikke minst, hvordan får vi til det lokale arbeidet, sånn at det blir virksomt, noe som fungerer og er en mulighet for deg der ute. Ja, psykoedukativt familiesamarbeid, det er en metode for å samarbeide med pasienten eller brukerens nærmeste sammen med pasienten for å få et bedre liv, få kontroll på symptomene sine og løse problemer som oppstår i kjølvannet av den lidelsen man har. Det er en metode som er anbefalt i nasjonale faglige retningslinjer for utredning, behandling og oppfølging av psykoselidelser. Den er i ROP-retningslinjene, og den er i retningslinjene for bipolare lidelser. Man lærer å håndtere tilbakefallstegn, og man lærer problemløsning, og man får kartlegge hva det er som stresser og hvordan man kan mestre. Det er en optimal og en veldig god behandlingsmetode, som vi får veldig gode tilbakemeldinger fra både pasienter og deres nærmeste. I 2017 fikk vi en ny pårørendeveileder som gir gode anvisninger for å styrke pårørendearbeid. Denne anbefaler vi at du ser litt nærmere på.